Takk for det, og kjære landsmøte. Da jeg startet i ny jobb for 5,5 år siden, så stod det en liten buddy og en plug-in hybrid parkert utenfor den arbeidsplassen der jeg og mine 90 kollegaer møter på jobb hver dag. Det var faktisk situasjonen omtrent det samme for 4 år siden. For 3 år siden begynte noe å skje. Og i dag så er mulig 1/3 og 1/4 av bilene som står parkert utenfor, enten rene elbiler eller hybridbiler. Og hvorfor skjer det? Jo, det skjer fordi at elbilen er ikke lenger et storbyfenomen, og det skjer fordi at de tar i bruk de insentiver som ikke minst Senterpartiet og rød-grønn regjering gjennom 8 år la til rette for. Jeg kan ta turen ut gjennom fjorden et stykke, så kommer jeg til Brødrene Aa. Dere har hørt om det mange. Brødrene Aa sysselsetter 170 tilsette og produserer båter med lavt karbonavtrykk. Og rene elbåter. Vision of the Fjord har mange av dere sikkert sett. Og hvorfor skjer det? Jo, de bruker insentiver gjennom Enova, som Senterpartiet og den rød-grønne regjeringen ikke minst la til rette for da vi satt med makten. Kjører jeg andre veien, så kommer jeg til det første helelektriske riksveifergesambandet i verden. Hvor startet den reisen? Jo, den startet jo ved våre statsråder i Energidepartementet og i Samferdseldepartementet. Det var jo en Magnil. En Magnil det. Så lyste ut første ferge som var elektrisk. Ja. Så, ja. Og jeg kunne fortsatt å kjøre utover, sant? Og kom til Måløy der verfta og skipsindustrien opplever vekst på grunn av NOx-fond og ombygging av fiskefartøy, fordi at krav til grønn skipsfart faktisk skaper aktivitet og arbeidsplasser. Poenget mitt, gode landsmøte, i klimadebatten så må vi huske på at det grønne skiftet er ikke noe som er kastet over oss. Gjennom 8 år i rød-grønn regjering så var Senterpartiet med å la grunnlaget for det grønne skiftet. Og vi må gjerne løfte fram fana i klimapolitikken, og så må vi gjerne angripe de ufornuftige klimaforslagene, slik som Marit Arnstad peker på i sitt innlegg. Men da, kjære landsmøte, da må vi bruke minst like mye energi på å løfte fram våre løsninger, enten det er CO2-fond, eller skogpolitikk, eller elektrifisering. For det er et grønt skifte, det er nødvendig for å møte vår tids største utfordring, men det skaper også aktivitet og arbeidsplasser i hele landet.